Finn de riktige målene på tegningen. Bruk merkefarge der du skal risse. Husk å merke på sidene også. Du må også merke på tvers der du skal ha linjer. Bruk tegningen og finn ut hvor hullene skal merkes. Still inn riktig avstand på høyderiseren. Hold arbeidsstykket mot en rett vinkel og riss alle linjene. Sjekk at rissene har riktig mål. Det feil, må du risse på nytt. Husk å merke på sidene også. Finn de neste målene og riss på tvers av arbeidsstykket. Vær nøyaktig og hold arbeidsstykket godt mens du risser. Når du har risset alle målene, sjekker du på tegningen at de er riktige. Hvis det er feil, må du merke på nytt. Når du skal merke hullene med kjørner, må du være nøye med å treffe midt i kryssene som du har merket. Slå to slag med hammeren. Sjekk målene med skyvelære at kjørnemerkene er på riktig plass. Spenn arbeidsstykket fast i maskinskruestikka. Vær nøye med at du får det rett. Finn et lite bor, ca. 4 mm, og juster inn stikka slik at du treffer senter av kjørnemerket. Forbor alle hull med lite bor først, for å treffe senter med et større bor etterpå. Bruk høy hastighet på lite bor og liten hastighet på stort bor. Bruk kost når du fjerner spon, så du ikke får spon i fingrene. Når du skal lage hull med forsenkning, må du bore med bor med riktig diameter før du bruker forsenkeren. Husk lav hastighet når du forsenker et hull. Mål store diameteren på det forsenkede hullet med skyvelære. Sjekk målet med tegningen. Bor opp gjengehullene med riktig bor. Dette finner du i verkstedhåndboka. Slip vekk grader og skarpe kanter med fila. Finn riktig gjengetapp og smør på gjengefett. Trykk forsiktig på gjengetappen mens du vrir på svingerne. Etter én runde vrir du svingerne tilbake til du kjenner motstand. Fortsett litt til, så sponene knekker. Fortsett videre. Etter noen runder sjekker du om tappen er rett. Bruk da en vinkel. Gjeng ferdig hullet. Pass på at gjengene går helt gjennom. Tørk bort gjengefett på arbeidsstykket og gjør rein gjengetappen. Bruk en skrue og sjekk at gjengene er riktige. Slip vekk grader.